Kjære Kristi menighet, nåde være med deg, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. Det hellige evangeliet for alle helgens søndagen, det står skrevet hos evangelisten Matteus i det 5. kapitlet, fra det 13. til det 16. vers. Jesus sier: «Dere er jordens salt. Men om saltet mister sin kraft, hva skal det da saltes med? Det duger ikke lenger til noe uten til å kastes ut og tråkkes ned av menneskene. Dere er verdens lys. En by som ligger på et fjell kan ikke skjules. Heller ikke tenner noen et lys og setter det under et kar, men i lysestaken. Da lyser det for alle som er i huset. Slik skal dere la lyset deres skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene dere gjør og prise deres far i himmelen.» Slik lyder det hellige evangeliet. La oss be. Hellige Far, dette var ordet ditt til oss. Hellige oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Denne allehelgens søndagens evangelium, det får meg til å tenke tilbake til da jeg gikk på ungdomsskolen og på videregående. Det er altså ikke så lenge siden. Da var jeg aktiv i det kristne ungdomsarbeidet hjemme på Jæren. Og her var vi tre gode venner, Ørjan, Thomas og meg selv. Og vi møttes regelmessig til samtale om livets opp- og nedturer, til synsbekjennelse, og så avslutter vi alltid med å be for hverandre. Det var et godt fellesskap å ha. Og en dag vi satt og ba for hverandre etter en god og lang og viktig drøs, synes vi i alle fall selv, så var det Thomas, som jeg bor med her i Bergen, som vi skulle be for. Og Ørjan, han satte i gang på inderlig vis: «Kjære Gud, vi ber deg for Thomas. Må han være salt og pepper i verden.» Og så stoppet det litt opp, for vi følte at det var noe som ikke helt stemte. Og han var nok litt vel ivrig. Salt, det var jo greit. Det hadde jo Jesus sagt noe om at vi skulle være, og det har vi jo lest om i preketeksten. Men pepper, det var vel ikke pepper vi skulle være, var det det? Vi skulle være jordens salt og verdens lys. Og når det gikk opp for oss hva som var feil i denne bønnen, så måtte vi le litt. I dagens evangelium sier altså Jesus noe om dette, om jordens salt og om verdens lys. Men kanskje er det ikke helt gale med Ørjans bønn å si litt om pepper likevel. «Dere er jordens salt. Dere er verdens lys», sier Jesus. Hvem er det han sier dette til? Jo, vi er helt i starten av Jesu bergpreken. Og Jesus taler disse ordene til en flokk mennesker som har samlet seg om han for å høre han tale. Og det er litt av en flokk han har samlet rundt seg. Her finnes forskjellige mennesker av ulikt slag. Bønder, fiskere, tollere, noen hissige brødre og mange flere. En flokk som ikke alltid forstod Jesus. En flokk som kranglet og diskuterte hvem av de som skulle ha hedersplassen i Guds rike. Ja, til og med mor til noen av disse ble involvert i den diskusjonen. En i flokken skulle siden fornekte, og en annen skulle stikke av. En sammensett flokk menneske. Ekte menneske. Menneske av kjøtt og blod. Menneske ofte av god vilje, men med vel så store feil. Det er syndere, dette. Mennesker som ikke får det til. Mennesker som du og jeg kan forstå, fordi vi er som deg. Mennesker med alt det innebærer, på godt og på vondt. En slik flokk er det Jesus taler til når han holder sin bergpreke. Og disse er det han i starten av talen har kalt for både fattige, sørgende, nedbøyde, sultne og tørste. De elendige.
Les Miserables. Men så er det ikke bare dette, for de er så mye mer. For Jesus han har kallet dem for salige. De er salige. Og til disse menneskene, de salige, er det at Jesus sier, dere er jordens salt, dere er verdens lys. Dietrich Bonhoeffer, den tyske martyrpresten, han skriver noe om dette i sin utleggelse av bergpreken. Disse ordene er rettet til dem vi møter i saligprisningen. De er kalt til den nåden det er å følge den korsfestede. De som priser salig har hittil fremstått som verdige for himmelriket, men tydeligvis tvers gjennom udugelige og overflødige for livet her på jord. Nå blir de betegnet som noe av det mest umistelige her i verden. For både salt og lys er nettopp umistelig. Dere er jordens salt. Jordens salt. Salt, det kan brukes til så mangt, men på Jesu tid er det kanskje særlig et bruksområde som er særlig fremtredende. Dette at saltet har en konserverende effekt, altså saltet bevarer. Saltet tar vare på maten og hindrer forråtnelse, fordervelse. Noe som var viktig med tanke på klima i Israel på en tid hvor kjøleskapet var en mildt sagt fremmed tanke. Kirka, Guds folk, Guds menighet, har til alle tider vært med på å bevare jorda fra forråtnelse. Vi har forkynnet Guds ord, det ordet som står fast til evig tid. Har kirka vært med på å bevare jorda? Så stadig nye får høre evangeliet om Jesus Kristus og han korsfestet. Så mennesker har fått mat for si sjel. Ved å vitne om syndenes forlatelse i ordet, dåpen, skriftemål og nattverden, så er kirka med på å bevare verden fra forråtnelse, fra fordervelse, ja, fra død. Det er livet som blir forkynt og gitt til stadig nye mennesker gjennom Guds folks i pilgrimsferd, gjennom tida og verden. Og ved sine gode gjerninger har de vitnet om Gud, vår far i himmelen. Ikke for menneskelig ære og heders skyld, men for at far i himmelen kan bli æret og bli gitt den pris som hører ene og alene han til. Saltet, det har ikke bare en bevarende og konserverende effekt. Det hjelper ikke bare å være konservativ. Saltet, det setter også smak på å krydre maten. Som pepper, som en gode venn Ørjan ba i bønnen. Paulus han skriver til Kolosseren i kapittel 4. Omgås i visdom med dem som er utenfor, kjøp den laglige tid. La deres tale alltid være vennlig, men krydret med salt, så dere vet hvordan dere skal svare enhver. Han refererer til Jesu ord. Ordene våre skal være som salt. De skal ikke være smakløse, tomme eller medhjertende. De skal smake av Jesus, så verden kan erfare ordet fra salme 34. Smak og se at Herren er god. Salig er den mannen som tar sin tilflukt til ham. For det er når vi viser verden til Jesus som verdens frelser, at vi kan bevare jorda fra fordervelse, undergang og død. Vi trenger salt i våre liv. Saltet, det bevarer oss. Det bevarer oss fra å gå vår egen vei, fra å følge vondskapen og egoismen. Det fører oss til oppgjør og til omvendelse. Guds ord refse. Det kan av og til være som å få pepper. Og salt i såret, det gjør vondt. Men det leker. Saltet gir oss smak. Smak av at det er Herren som er god. Og bare han. Hos han finnes den rette føde. Den føde som gir evig liv. Brødet fra himmelen. Som Jesus sier i Johannes evangeliet. Sannelig, sannelig, sier jeg dere. Moses ga dere ikke brød fra himmelen, men min far gir dere det sanne brød fra himmelen.
For Guds brød er det som kommer ned fra himmelen og gir verden liv. Jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri noen gang tørste. Men saltet gjør oss tørste. Tørste etter det som gir liv, håp, framtid og kjærlighet. En tørst etter Jesus. En tørst han lengter etter å slukke. Den som tror på meg skal aldri noen gang tørste. Saltet det fører oss og verden til Jesus med sine egenskaper. Det bevarer, det gir smak, og det gir tørst. Midt i vår mørke verden. Og derfor sier Jesus videre, «Dere er verdens lys.» En by som ligger på et fjell kan ikke skjules. Heller ikke tenner noen et lys og setter det under et kar, men i lysestaken. Da lyser det for alle som er i huset. Slik skal dere la lyset deres skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene dere gjør, og prise deres far i himmelen. Verdens lys. Det trengs lys i denne verden. Ikke bare på grunn av høstmørket som nå har festet grep om oss. Nei, lyset trengs for å lyse opp veien til han som selv er lyset for verden. Lyset trengs for at mørkets makt må vike for livets krefter. Lyset trengs for å gi varme til de utstøtte og trengende mellom oss. Lyset trengs for å vise veien hjem. Denne dagen, Allehelgens søndagen. Det er en dag hvor det jordnære og himmelvendte møtes. Dagens evangelium det er et kall til et liv i etterfølgelse av Jesus. Til et liv i det hellige som har gått foran oss på tro av sin vei, sine fotspor. Til et liv i tjeneste for Gud og for nesten. Men med det sagt, så er det viktig. Ja, livsviktig i dette kallet å være bevisst på en grammatisk sak. Det står ikke i teksten «dere skal være», men «dere er». Det at Guds folk, Guds menighet, det at du og jeg er jordens salt og verdens lys, det er vi ikke i vår egen kraft. Vi er det bare i kraft og egenskap av å høre til hos Jesus, han som er troens opphavsmann og fullender. I leseteksten fra Hebreerbrevet las vi, «La oss derfor, da vi har en så stor sky av vitner omkring oss, legge av alt som tynger og synden som henger så fast ved oss, og løpe med tålmodighet i den kamp vi har foran oss, med blikket festet på Jesus, han som er troens opphavsmann og fullender.» Nå er det vi som skal vitne. Foran oss har andre vitne gått tru av sitt pilgrimstog gjennom tider. De hellige som nå har fullført løp og bevart trua. Nå er det vi som bærer fakkelen og saltbøssa. Videre i løpet med beina på jorda og blikket mot himmelen. Vi som lever under de samme livsvilkår som de som første gang hørte orda om at de er jordens salt og verdens lys. Vi som også er fattige. Sørgende, nedbøyde, svoltne og tyste, de elendige, le miserable. Men så er vi ikke bare dette, for vi er så mye mer. For også vi er blant de salige. Allehelgens søndagen det er en dag som vil gi oss identitet, som minner oss om vår tilhørighet i Guds store familie, den som strekker seg gjennom alle tider og over alle steder. Den familie hvis fremste kjennetegn er dette ordet fra Jesu munn. Salige er de fattige i ånden, for himmelenes rike er deres. De fattige i ånden som Jesus priser salige i innledningen til bergpreken, det er de som har skjønt at de ikke har noe som helst å bringe fram for Gud i seg selv. De som har skjønt at de står skyldige overfor han,
Det er de som har sett at de er syndere. Som ikke kan gi noe som helst til, eller kreve noe som helst fra Gud. Men de fattige i ånden som Jesus priser salig, det er også de som likevel kommer fram for Gud. De som likevel kommer til Jesus, og gjør som tolleren i tempelet som vi la som forrige søndag. Han som ikke engang ville løfte blikket mot himmelen, men som slo seg for brystet mens han sa, Gud, vær meg synder nådig. For de har skjønt at ordet fra salme 62 er sant. Bare i håp til Gud er min sjel stille. Fra ham kommer min frelse. Allehelgens søndag handler ikke om de som har fått livet til og som har glorie rundt hovet. Den handler om syndere til alle tider og på alle steder. Men ikke om hva slags som helst syndere. Nei, det handler om syndere som har funnet nåde og frelse hos Gud. Mennesker som kan si med seg selv at de er simul justus et peccator, samtidig rettferdig og synder, mens de vandrer her på jord. Men en dag skal disse få erfare hvem de virkelig er blitt, bare på grunn av Jesus og hans nåde. Når de når fram til det evige målet i himmelen, da skal de få se seg selv som salige, heilage helgener i Guds nærhet. Det er jordens største under, Guds menighet. Jordens salt og verdens lys. Pilegrimstoget som stille skrider fram. Guds folk på vei til den heilage byen. For de heilage, de salige synderne som har funnet nåde hos Gud, de er på vei. På vei til hans heilage tempel i himmelen. På vei til Gud og hans nærhet. Himmelvente, men jordnære. Realistiske, men fulle av levende håp. Det er vår identitet. Vår salige identitet. Ære være Faderen, og Sønnen og den hellige ånd, som var, er og være skal, en sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen.